sti så langt jeg kan se hjemmefra. Da blir det start med Nesoddmarka, inn i Skimarka, så skal vi gjennom hele Østmarka. Opp til Haukåsen, og kuppelen der oppe. Så skal vi ned bak der, over Gjelleråsen. Og så skal vi opp til Lillomarka, og tårnet høyt der oppe. Gjennom Lillomarka, ned til Maridalsvannet. Opp gjennom Nordmarka. Og så skal vi inn i Vestmarka, før vi avslutter ned Lysakerelva til Lysaker brygge, og så båten hjem. Da begynner det? Ja. Kirkestien? Kirkestien. Ferdig vanna. Ferdig vanna. Vi har akkurat kommet oss ut av Nesodden kommune, og vi har første teknisk stopp. Dette lover bra. Jeg skjønte ikke at du har traktorspor her. Så jeg gønna ned, så plutselig så datt jeg ned i hølet der. Men brenget med det, kjenner jeg ikke, ja. Koselig plass for Luxury cruises, som vanlig. En matbit. Full av bola. Og så bakken opp til Haukåsen. Haukåsen har gjort mye bra. Skrusen, det ser ut som du har litt koka i sekken der. Da må vi bare glede oss til nedkjøringen, Ivar. Slutt på Østmarka, Oslo bak her. Og hva skjer etter Østmarka? Da er det Lillomarka. Baconburger, hva tenker du om det? Burger på Stovner. Hæ?
er ikke en kort stund. Hva synes du om Lillemarka, Erik? Ja. Topp! Vi prøver vel ikke nå å ta snarveier? I et eller annet gull flytstiområde i Lillemarka har Emil klart å punktere. Nordmarka. Her blir det bra. Her var det skryssing. Du må ha jævlig fart for å komme over her. Har du opp på den også? 117 høydemeter oppå den, ja. Så er det ned til Lysaker. Var det 800 høydemeter, eller var det 800 meter til toppen? Ja, det skal vi finne ut. Det skal vi finne ut. Ja, skal vi opp her. Strålende. Siste toppen, Merraskallen her nede. Da har vi vært gjennom Nesoddmarka, Frognmarka, Sørmarka, Østmarka, Helvetes Vinglomarka, Nordmarka, og nå er vi på en topp i Vestmarka. Så ja. Nå er det bare å slippe seg ned til Lysaker. Og få en pils på Akerbrygge, tenker vi. Så. Yes.